Hei, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Så jeg tenkte bare å informere om den kvinnen jeg skal ha. Det at jeg laget en video på det, min forrige video. Kjem opp i hele hjørnet som et anleggskort. Nå trykker på den, så kan du se den og skrive et spørsmål der. Så kanskje ditt spørsmål blir svart i den kvinnen. Tusen takk for å se på denne videoen. Husk å abonnere og like til påskjølet. Da får du varsel neste gang jeg legger et video eller streamer. Så det er en for meg, og så gir frem hva jeg har på min. Over og ut!